sjekke enda meg. Jo. Treneren deres. Ja, faen. Jeg tror faktisk noen av det en nødvendig. Skal jeg drømme litt? Ja, hopp ned herfra. Mats gas. Bruker ass. Nei, gutta, alle må ikke gå ned der. Ja, det var sikkert fint. Høyrebekken, stopperen, venstre stopper. Nærmeste kanten er han her, kanskje. Eller ikke eldre, da. Høyre stopper, han har null stopper. Hvem da? Høyre stopper. Ja, det er sånn. Høyre stopper! Høyre stopper! Salimos, salimos, juntos.
han bäcker den så ganska lav. Mario,
Thank you.
Vamos a
Hadi yok. Bra. Hadi hadi hadi. Perdón, Mario, vamos a generarlo por fuera. Gran ayuda, Dani, Dani. Venga, por fuera, Mario, Mario. ¡Cambio, Robert! ¡Sigue, sigue, Kike! ¡Tiro, tiro! ¡Voy a ayudar, Carlitos! ¡Sigue, es nuestra, Ardoñez! ¡Sigue, es nuestra! Dani, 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 mucha gente por detrás, vamos a sobrepasar esa línea. Sobrepasar, Mario, Mario, sobrepasarme la línea, atención. Ja, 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 ja.
Men Bastia har brukt mine før. Trond! Vi har 44. Jeg har 44, så han trenger mindre enn 44 to drøyer. Jeg kan bytte sammen. Stiva, apretta! Service da, Anze. Apretta! Jeg vil ta deg! Isso es! Justamente cambio, pequeño! Save my. Den tar vi ikke bedre. Ikke, hvor er Stiva, Dani? Jag var kikar av mig. Jag har inte ner i hvert fall. Jag vet. Apreto. Jag ska gå klockan. 59. 53. Jag vet inte när vi skulle byta. 53. Du var så god å filme. Jeg kan ikke teste den igjen. Jeg kan... ¡Ayudas! ¡Ayudas!
¡Que nos gire! ¡Que nos gire! ¡Mario! Mario, toma Mario! ¡Ven! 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 ¡Ven
Tu kan McGill-spillen? Gabi! Han er sånn motsatt, liksom. Jeg vet på en måte han faket at han skulle gå tilbake, og så tok han McGill-spillen. Echa tu ala por fuera. Se hvis bare stedet innbanen der, keeperen står på 5 meter. Sigue ahí.
Basta la regra. Min. Han har brukt mye for da. Nei, han bruker ikke, jeg vet ikke hvilken som passer. Han likte ikke mye. Ikke? Nei, så jeg tror han kanskje var det. Hvis han vil putte, så er det gammel. Min, ja. Jeg kan ikke lande fast en gang. Nej, jag såg men keepern snackade till han någon nej står det vi tror han snackade till keepern och sa bara hon går ända ut så Pablo. Det är så att vi ska ha en bak till. Ja. Men det är faktiskt så underrated. Och nu skjuts från mitt håll. Vet Sena putta på hon bara. Det är dritbra så att köra liksom vackert. Jeg vet, altså, det var ikke han kunne touch først, han vant til touch ut siden. Så, altså, det var ikke den støtte laget. Nei, vet du. Dude. Dude. Jeg vet for at den... Ja, fucka matten kommer til å ødelegge for da. Før det er noe. Svart, men kanskje så er det. Men det er ekstra switcher for den andre. Nei, det er det på begge. Det er sånn annen matte. Han har lagt over. Der og der og. Opp og støt! Victor Jobb! Jeg må bli her! Det er sant. Ikke! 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 Gabi. Åh, faen. Jeg tror kanskje det var sånn kne mot kne nå. For han slet med å gå opp da. Jeg tror det var sånn kne mot kne, så han ble lamma litt. Faen, altså, det var så jævlig kjøy. Kanskje Basti skal bytte sko, da? Vamos todos. Que no, que yo creía que estaba grabando bien.
Men det er ikke lett å score på oss, da. Det er... Men det er ikke lett å score på oss. Det er for bra. Men vi ser på denne, vi ikke skapte den. Esa parte con Capi, hay que filtrar ese balón. Carlos, Pablo. Nå er han spissen helt dyp. Nærmere. Nærmere hva da? Skuddet? Mål da.